Hei! Hjertelig velkommen til Lista, eller som de ville sagt det her nede. Hjertelig velkommen til Lista. Men det var tøft gilt at dere kunne komme. Helt sør i Norge finner vi Lista. Her, i disse naturskjønne omgivelsene, tilbrakte jeg alle mine ferier som bitte lite barn. Ja, Lista var et turistparadis, med vakker natur, kilometer med sandstrender og hyggelige butikker. I dag er historien en ganske annen. Butikk etter butikk blir nedlagt. Det er fraflytting i hopetall, og de som en gang levde av turistindustrien er nå uten arbeid. Der turister før løp lykkelig omkring, gresser nå bedrøvede hester. Hvorfor kommer ingen på besøk når Lista har noen av de beste turistattraksjonene i Norge? For eksempel... Trafostolpen med bildet av tidligere president i USA John F. Kennedy. Og de fire trærne. Hva er det andre norske bygder har som Lista mangler? Jo, de har satt verdensrekorder. Jeg tar en prat med ordfører Richard Buch for å høre om det finnes noen rekorder på Lista. Han er det. Har vi noen verdensrekorder? Jeg spør turistsjefen om de har noen verdensrekorder. Hans sønn til Hammerfogden, han har jo to norgesrekorder. Og så er det en som er i ferd nå å sette norgesrekord i fuglekikking. Han skal se flest mulig forskjellige typer fugler. Den er jo fantastisk. Vi har hatt verdensrekord i undervannsmonopol i forbindelse med fastfugldykkerklubb fra 2000. Nei, undervannsmonopol og en fuglekikker vil nok ikke trekke turister til Lista. Her må du tenke større. Kun en håndfull verdensrekorder kanskje reddet Lista fra den sikre undergang? Det hadde de kanskje. Ja, det kan jo tenkes. Hvis Lista for eksempel hadde fått verdens største spark stående her, det kan tenkes. Det kan tenkes. Det er vanskelig å si, for det er mulig, ja. Ja, det er vel ikke noen tvil om det. Her er det bare gjennomføringsevnen som mangler. Heldigvis har hjelpen kommet, for denne høsten skal Lista få mangedoblet turisme, bærekraftig næringsliv og et innbyggertall som skiter i været. Lista skal bli... Rekordbygda! Jeg skal reise Norge rundt og stjele de gjeveste verdensrekordene norske småbyer har, og gjøre Lista til Norges største turistmagnet. Lista skal bli Norgesmester i verdensrekorder.